Når jeg inni her, så kan jeg velge ulike rom som jeg har lyst til å gå inn i. Jeg ønsker å formidle det at bruk av enkel VR-teknologi som er tilgjengelig for alle, kan gjøre en forskjell for barn og unge som trenger noe ekstra, og kan gi dem nye muligheter både for å lære og oppleve og tilrettelegge i deres hverdag. Jeg tror jeg bare blir her. Med enkel VR-app på telefonen som du tar inn i brillen her, så kan du plutselig være en helt annen plass. Elever som ikke har mulighet for oss å komme seg noen vei, enten fordi de er syke eller sitter i rullestol, kan se inn i brillen og være på prekestolen.